Ja, da er AIL-TV direkte inne med sjefen selv i norsk fotball, fotballpresident Yngve Hallén. Kan vi først få høre, Yngve, hva du synes om denne samlingen oppe i nord? Det er en fantastisk samling, og det viser en stor entusiasme. Jeg tror at det virkelig kan gjøre en forskjell når det gjelder videre arbeid, både for den fantastiske bredden, som man kan løfte litt, men også for å få fram de største spillene. Vi fikk høre her tidligere i et foredrag du hadde en litt artig historie om hvor du avslutta din aktive spillerkarriere. Kan vi få høre den? Ja, det var på Andenes. Jeg var i Skarsteinsdalen som soldat og kriget litt mot noen engelskmenn som da ble opp til kamp. Og da spilte vi da en landskamp mellom det norske militæret og det engelske militæret. Som jeg håper vi vann. Jeg husker ikke helt resultatet, men det var fantastisk. Og det er den siste sånn kampen der jeg har spilt i, hvis vi kan kalle det organisert. Etterpå har det vært mest gymsal og litt grann bedriftsturneringer jeg har vært med. Kjempemoro. Du har jo da vært leder i Sogndal og er jo kjent som en klubb i Norge som gjør det utrolig bra på talentutviklingsarbeidet. Har du noen tips til klubbene i systemet om hvordan de skal utvikle det? Ja, det har jeg. Det er å finne sin egen strategi, se hva ressurser en har selv, sette sine gode mål og så jobbe trufast mot den strategien. Vi ser her i dag at det er mange ulike måter å gjøre det på, men jeg tror at alle kan plukke litt fra hverandre. Vi har ulike forutsetninger når det gjelder geografi, når det gjelder tetthet på hvor folk bor, men vi kan alle plukke litt fra hverandre, lage vår egen strategi ut fra de ressursene vi har. Da når vi lengst. Da sier vi tusen takk til fotballpresidenten for det flotte intervjuet, og så gleder vi oss AIL til å gå på en ny sesong og takke for den jobben som blir gjort sentralt. Takk liksom.